Da vil jeg få lov å ønske dere hjertelig velkommen til dette møtet som omtrent er sånn høydepunktet på året, synes jeg. Når vi skal presentere årboka, så er det så flott det dette året. Veldig allsidig innhold, og jeg gleder meg til at vi skal få noen smaksprøver her nå om et øyeblikk av innholdet. Så dere kan handle i pausen, kalender og årbok. Før vi går i gang med smaksprøvene, så vil jeg få en fra redaksjonskomiteen. Det er jo Målfri, folk vår, som vil komme og fortelle litt om boka generelt. Vær så god, Målfri. Årbokredaksjonen har den store glede av å presentere årets årbok. 2020 har vært et utfordrende år på flere måter. Men vi klarte likevel å komme i mål i god tid, takket være iherdige sekretær Merete, som trakk i mange tråder, og ikke minst Gunnleif, som på en flott måte har satt i sammen tekst og bilder til en lesverdig bok. Ståle fikk til en ny vri i år, for sommervandringen er jo en viktig begivenhet. Men i år ble den digital, og med opptak av vandringen på Sandneset og med Arne Skanke Olsen som guide. Ståle har skrevet som titel at det er vandring sett fra sofakroken. Men det var en veldig interessant vandring. Ståle var med i arbeidet med årboka hele tiden, og var i grunnen godt fornøyd og var med på den siste utformingen, både med valg av forsidebilde og farge på omslag. Vi syns kanskje vi var litt dristige i år, men det ble veldig bra. Det tar tid å sette sammen stoff til en årbok, og noen av artiklene er det arbeid med i flere år, sånne som jeg kaller for graveartikler. Og to av de skal vi få presentert nærmere. Det er Gunnleiv Åreskjold sin fra Høylands Fattiggård til Sandnesveien 299. Og så er det Martha Jacobsen Ulven sin Prestegarden, som ble via De fortapte får. Historien om veterinær småfeforskning på Høyland Prestegard. Men det er ikke bare de to artiklene, det er lagt der stort arbeid med innhenting av opplysninger. Tore Vik sin om skoleforhold og minne fra oppvekst og skoleår i Høyland Fjellbygd. Og begge de artiklene som er fra krigen. Odd A. Jacobsen sin om Sandnes soldat i krig og fred, og Njål Vigestad sin artikkel om fange hos Gestapo med lønn fra Øglen. Og Per Kjørestad har skrevet om brann- og redningsvesenet. For det andre året i år så prøver vi oss på et hovedtema, og i år så bestemte vi oss for hovedtema minner. Og vi fikk god inspirasjon fra boka til Jan Bjarne Bø om fortiden er her hele tiden. Vi satte oss virkelig til å lese. Men hvem har minner de vil dele? Ofte så er en jo for sent ute og angrer på alt det en ikke fikk spurt om. Så det trengs sannelig et puff. Og jeg har erfaringen med at barn og unge syns slett ikke historie er så kjedelig, bare det blir presentert på den rette måten. For ingen tvil om at det er mye å lære av historien, og kanskje en da har bedre kunnskap til å møte de nye utfordringene som kommer. Årbokredaksjonen utfordrer medlemmene i historielaget og andre vi kjente til å fortelle og eller skrive om minner fra barndom og oppvekst og første arbeidserfaring. Det ble holdt et fellesmøte, og så ble det dannet selvstendige
samtalegrupper. Merete gjorde et viktig arbeid her, og puffa på og hjalp med skriving der det var nødvendig. Så det blitt utrolig mange fine minnehistorier med både alvor og skjemt. Flere forteller om oppveksten i Sandnes sentrum, i trange kår, men likevel med mye moro og kostelige episoder. Felles for flere av de at selv med store familier, med vanskelige buforhold, lite å rutte med til mat og klær, og i tillegg krigstilstand, så gikk det likevel an å leke og ha det kjekt. Artikkelen heter «Fra Salem til Ruten». Finn-Erik Skjegstad forteller om hvordan det var å være den yngste i en barneflokk på 9. Liten plass og mye flytting. Og jeg så imponert over at de så seg både råd og mulighet til å gå til fotografen og ta dette bildet. Det et fantastisk bilde med hele barneflokken, og med da Finn-Erik i midten som den yngste. Tore Ødegård. Det sitter to tvillinger der. De var også mange søsken, 6 stykker. Og han husker krigen med bombealarmer og med å rømme ned i kjelleren. Og han husker også om litt sånn skrekkblandet om heimeslakting. Og han forteller også ganske åpent om hvordan det var for han å gå i barneskolen. Den gangen så visste ikke alle lærerne at det var noe som hette ordblindhet. Og det var egentlig forferdelig for de elevene som måtte leve med dårlig behandling av læreren. Sverre Vagle, han forteller om oppveksten midt i sentrum, og om de mange fantestrekene de fant på. Jeg tror det der med fantestreker var nok så likelig fordelt på alle disse her. Men det var tydelig at han som liten allerede da var teknisk interessert. Men så han lagde en del sånne tekniske ting som dere kan glede dere over å lese. Med en fin akvarell lagt av Karen Torsteinsbø, som forteller om hva de fant på. Men han var helt uskyldig den gangen faren sin selv lagde Mixmaster. Og det første forsøket med å lage eplestappa eller potetstappa, som da havna rundt i hele kjøkkenet. Og det har jeg en lignende erfaring, men far han skulle røre en stor bytte med tyttebær, og det endte på samme måten. Målfrid Stangeland forteller om å være barn på en gard like etter krigen. Hun var enebarn og fikk en dramatisk start på livet. Men hun hadde gode foreldre som forstod å gi odelsjenter allsidige kunnskap. På bygdene så var det slett ikke vanlig at en fikk lov til å gå og spille piano. Men det fikk Målfrid. Bergljot Øye Johansen forteller levende om kinoen i sin ungdom. Både om filmene og hvordan det var å stå i kø for å få billett og forsøke å snike på alderen. Og det har vel de fleste prøvd på. Morsom lesning. Og i alle fall for meg som i barndommen bare opplevde norsk bygdekino, som var innom sånn en gang iblant. Aslau Kristoffersen har minner fra Beier i Langgata. Med salg av leketøy, skolesaker og fotoutstyr og trykkeri i bakgården. Hun har også en artig historie å fortelle da hun måtte ha hjelp av politiet. Unni Ustad Figenskau og Eli Oftedal Sømme. Jeg skulle jo hatt noen fine bilder av dere, men det har jeg ikke. De forteller historien om fra garveri til galleri. Og det er jo historien om Nygårdshuset,
Langgata 8 og om menneskene som bodde der. Helt ifra Bendik Nygaard som bygde huset og til den siste som bodde der, Theodora. Unni og Eli har fått høre mange historier fra folk som har vært innom galleriet og fortelle om de slektninger og kjente som har bodd der. Trangt og uten bad, kaldt og trekkfullt, men et fantastisk, autentisk kjøkken som fortsatt er slik som det ja, omtrent var. Det er flott at Unni og Eli har varmt hjerte og flittige arbeidshender for huset og passer på det. Arne Skretting han forteller om møte med politiyrket, et 50-årsminne. Den gangen når politiet gikk i gatene og var tilsnakkende. Og vi setter stor pris på å få trykke Tom Hetland sitt foredrag, ja, artikkel, om den lokalhistoriske litteraturen sin plass i den store nasjonale fortellingen. Helt bak i boka så er det et billedgalleri. En del av bildene er knyttet til Høyland fjellbygd, men legg spesielt merke til de staute damene i Lærerinneklubben fra 1948. Det er sikkert noen som kjenner noen igjen her. Og det var lærerinner med stor L. Det var ikke selvsagt at alle kvinnelige lærere fikk jobb. Jeg husker fra min barndom at min farmor fikk ikke jobbe som lærer, fordi min farfar også var lærer. Og det var helt uhørt at to skulle ha lærerjobb. De tenkte på å forsørge, og da måtte det fordeles på mennene. Jeg håper smakebetene som jeg har presentert har gitt mer smak, og at artiklene både er interessante og morsom lesning. Så kjøp gjerne boker til de som liker å vite mer om Sandnes i gamle dager, og også som julegave til familien. En stor takk til alle bidragsytere, og takk for alt arbeid som lagt ned, og ikke minst for godt samarbeid. Uten dere hadde det ikke vært mulig å få til denne fine årboka. Tusen takk. Tusen takk, Målfrid. Det var så spennende. Veldig bra. Nå bare gleder jeg meg til året til Gunleiv Aareskjold, som vil fortelle om artikkelen sin. Ja vel, da var det altså jeg som har skrevet om Somaheimen, eller Høylands fattigård, eller kommunegården. Og jeg skal altså si noe om arbeidet med dette her, og det altså vil i praksis si at jeg vil si noe om å finne informasjon, stoff om den. Men jeg begynner altså med dette kartet, som jo er fra i år, altså 2020-kart. Og dere kjenner sikkert det igjen, det er jo motorveien, så vi ser til høyre med Smeahei, byggefeltet til høyre. Og så har vi det nede i midten, det er litt høyre, der står jo store rundkjøringer på Soma. Og så har vi jo Soma kommunegård, står der jo midt på kartet, og med gravplassen. Og opp helt øverst, eller nesten øverst, så ser vi jo hovedbølet på Soma, liksom oppe i svingen, som det er rett før avkjøringen til Bærheim. Og vi ser jo også veien fra kommunegården og bort til Lura, og vi ser Myrtun borte i høyre hjørnet, der det gamle skolehuset var. For den siste Soma-barneskolen som står at med kommunegården, den er jo ikke vanlig skole lenger, men det var den som kom etterpå. Når jeg viser dette, så er det jo for å vise hvor det er henne, som dere vel antagelig vet i forhør.
Og jeg kan også nevne at det Austål som ligger på den nedre trekanten der. Og jeg bor jo helt nok nede i venstre hjørne der, så det ikke så veldig langt ifra. Og vi ser jo den her Velstadskogen campingplass, som jo på den andre siden av skiftet mellom Austål og Soma. Men jeg skal også vise et utskiftningskart litt senere, for at jeg hadde litt jobbing med for å interessere meg for hvordan denne garen var. Den ble jo kjøpt rundt 1870 av kommunen, en gar på Soma. Og jeg har alltid trodd tidligere at denne Soma kommunegar med hus og der, at det var en plass der var hus, og at garen lå der. Men det fant jeg ut at det var ikke sant. Det var utmark. Garplassen og alt det var utmark på Soma det. Sånn at den hus og løa og garsrom og sånne ting, det måtte ha leie opp med Soma gård, eller der oppe i kanten nærmest. Eller kanskje der med, som dere ser, den blå firkanten litt oppe i første svingen oppe på Sandestein, der Spedehuset er, og der Arnstein Sømmebur er rett og forbi der. Der. Kanskje det var der. For i alle fall, jeg tror ikke det var nede på Myr, og der med kanalen og der, som går ut til venstre. Så skal vi skifte over til neste. Ja, det altså et dokument som jeg fikk fattig på Varatun, for der hadde de kopi av lensmann Grude sin rapport, som han skrev i 1884 etter 20 års drift på Soma. Og dette har jeg altså konvertert ifra en veldig sånn kopiert kopi av kopi av kopi med mye svarte flekker på. Så jeg har lagt et elektronisk dokument som det nå historielaget har, så hvem som helst kan få lov å få. Jeg kan få sende det på e-post, ikke sant, og lese i det. Så jeg har lagt fremsiden til det sånn, omtrent sånn som det så ut, men det har jeg skrevet. Men øfteparten er jo tekst, men det er jo også litt grann, tal. Så han hadde jo veldig mye i hovedet, han her Grude. Så, og han var god i statistikk også, tror jeg, for her er det en kopi av utgiften til fattigdom i kommunene. Sånne ting. Dette er direkte kopi, for det var litt for vanskelig å kopiere, med litt for mye korrekturlesing. Men jeg bare går videre, jeg skal ikke holde på så veldig lenge. Sånn at det er et dokument, så det var en god del informasjon. Men så kommer vi til gamle sånn primærkjelle. Og dette er altså fra protokollen for Høyland formannskap. Og dette har jeg jo fotografert på statsarkivet, der protokollen er. Men nå så jeg at jeg hadde på med dette, at dette finnes også på nettet. Så det kan hvem som helst kan gå inn og lese dette her. Øvre del, der står det bare at det var møte i 1871, den 18. mars. Og så er det nær forbi skiftet, liksom, det er en annen side, så det jeg tok med nederst. Der er sak 3. Det gjelder da et forslag fra noen menn om opprettelse av en arbeidsanstalt eller fattigård. Og det var altså Emma Grude, som var formann i fattigkommisjonen, så da kom med forslag om dette. Og da ble det opprettet et utvalg av 5 menn som skulle gå videre og komme med innstilling til kommunen om dette. Så der, altså det var liksom grunnlegging der. Og det var altså i 1871 på våren. Og så tar jeg neste dokument som er fra Statsarkivet i Stavanger, sånn som jeg har sett en hel del i. Så det er ganske mange sider i den. Dere ser det er en stor bok, så det er bare litt midtfeltet som er med. Og der står fra møtebok for fattigården. Fra 1872 til 1864 står det, det er jo en skrivefeil. Så det går fra 1872 til 1964. Og jeg hadde ikke lov å se lenger enn frem til 1860, for det var et 60-årsklausul på dem. Men i alle fall var det et viktig dokument. Og her har du første siden fra første møte, da de møttes i januar 1872, altså i mindre enn et år senere. Og da konstituerte det seg og valgte formann og så videre. Og dette skrev de, altså hver møte hadde de, så skrev de noe sånn, og det
Det er ikke vanskelig å lese i for seg når det er tydelig nok, men alt det er det litt utydelig, med sånn utvisket bokstaver slikt. Men det er jo ikke gotiske håndskrift dette her, så det er ikke et problem. Så var det en annen bok, som er, tilsvarende, som er på statsarkivet, med, og det er et dagsjournal, for det ble bestemt at styreren på fattigården skulle skrive journal i perioden, og det ble jo altså gjort i perioden 1879-1893. Og, så det er et begrenset tidsrom, men der skrev de om daglige gjøremål, om, både om folk, hvordan de oppførte seg, og hva de dyrket og hva de holdt på med ute på jorda, for det var ganske mye jord de hadde, og ky og så videre. Og så, ellers så har jeg jo sett mye i Stavanger Aftenblad sitt digitale arkiv, for der, både eldre og nyere ting, så var det mye ting som kom der, så jeg fant ting som foregikk på Somaheimen. Og her er det altså fra 1816, nei, fra 1916, og det er jo Bernhard Jonassen som står nede som formann vel i disse overbestyrelsen som står. Og jeg vet at dette her, de som fikk de to stillingene som bestyrer og bestyrer inne, det spørs jo på lønnen også, det står. Det er jo et forskjell på folk. Men i alle fall så de er det bilder av i artikkelen, de som fikk stillingen i 1816, og de var i en del år. Og i tillegg til Aftenbladet så har jeg jo funnet en del i om et jubileumsskriv fra kommunen i 1937, altså 100 år jubileum for kommuneloven. Så der står det en del stoff om kommunegården. Så har jeg snakket i telefon med tidligere styrere, sånn Paulsen og Fjelde for eksempel, og jeg har snakket med han som er der nå, Hartland, og jeg har snakket med siste gardstyreren, Torbjørn Fjermestad, og jeg har fått bilder av Olga Raugstad, som var jo gifte med Norvald, som var styrer på Soma i mange år, fra 60-tallet. Og jeg har fått bilder av henne. Og så i dessuten så har jeg jo sett inne i pantebok, og panteregister. Altså da har jeg funnet en del om, som jeg synes var veldig interessant, jeg har ikke skrevet så veldig mye om det, men det var det som gjaldt garen på Soma, altså fra hvor lå jorda, og det var jo spredt utover. Og da går vi over til neste, det er utskiftingskartet. Det er altså fra 1894, og altså før den tid så lå teiene i hyttevær. Og dere ser nå at pilen som står på venstre nede der, den peker nordover. Sånn at det blir helt omvendt enn det man pleier å kjøpe kart. Men altså oppe til venstre hjørne, den beinestregen der, det er grenser til Stangaland. Og veien går og kommer fra Sandnes oppi der, så går det nedover og så forbi kommunegården. Det er liksom halvveis ned til midten. Altså, da ser dere noe som ligger der litt opp fra veien, litt oppe i øvre halvdel. Og så har du da denne her sentrum på Soma, liksom med som alle veiene møtes i midten omtrent. Og veien ut til Sola til høyre, og veien til Lura ned mot den teksten til venstre i hjørnet nede. Der vi også ser denne skolen på Soma, som var bygd i 1892, helt nærme til der står Soma på kartteksten nede til venstre. Og her er det veldig mye informasjon om teiene som dere ser, og der står det også at der, de åtte jord, og helt opp til, mesten opp til Soma gård. Så, sånn at det står bokstavet, det står forklart i den tabellen oppe til venstre. Nei, til høyre, altså der står mye informasjon. Så den som vil, den kan laste det ned. I artikken står adressen til denne her, så de som vil, de kan bare gå inn og laste det ned, og så få det opp på skjermen og studere dette hvis de vil. Så har jeg vært inne på kommunen, det neste bildet, det er et skjema, oversikt, så
fra mars i år, da det jo stort sett jeg skrev dette her. Og det heter altså mestringsenheten, den her, de rus og psykisk helse. Og vi ser da Sandnesveien 299 nederst til høyre med Per Christian Hartland, som den avdelingsleier i dag, som jeg også har snakket med og hørt hos forholdet i dag. Det, og det var stort sett det jeg hadde, men jeg har to. Jeg hadde tenkt litt på å lage en video, så jeg hadde en del arbeid med forfatteren, men her er det bare et rett utsnitt. Der står litt mer informasjon om denne videoen på, i boken, for det er rett, ikke noe av disse bildene som står der, men det er et annet bilde. Men nå ser vi jo Soma, bakkene opp til Soma går til venstre oppe i hjørnet der, og med bedehuset, med den skogateien der. Og dette er altså bygging i høsten 2017 av det nye bygget, mest hele på Støybø. Videoen viser det, liksom, dronen som fotograferer oppe fra luften, og hvordan de driver og jobber og sprøyter betong nede på dette dekket her. Så ser vi de gamle bygningene står fremdeles igjen nede til venstre. Og Soma skole er oppe til i høyre kant på andre siden av veien. Og så det aller siste bildet jeg har. Det er jo det samme plassen, bare det er den motsatt vei opp mot sør-øst. Vi ser skolen til venstre, veien så opp forbi Soma skole mot Stangaland, og vi ser jo oppe til venstre, der ser vi jo litt av den riksvei 444, som den heter nå. Og gravplassen og bygningene som sto i hvert fall da i 2017. Og jeg skriver under teksten på, i artikken at dette her var i november, men jeg fant ut når jeg så dette her at det kan umulig ta november. Sånn at det sto en eller annen plass på den videoen, jeg tror det var november, et eller annet dato, men det kan være den han lagt ut da. Og det var, jeg fikk fatt i han som hadde lagt den, og det var ikke så lett, men i hvert fall så hadde, fikk jeg lov å bruke det utsnitt av det videoen som han hadde. Oppe til høyre, der ser vi skogen, det er Vølstadskogen camping, og så går veien bort til høyre, bort i den hjørnet der, bort til meg, kan man si, for jeg sykler forbi der mange ganger, ofte mange ganger i vek. Takk for meg. Tusen takk. Det var fantastisk spennende og veldig grundig arbeid, Gunnleif. Så gleder vi oss til Martha Jakobsen Ulvund. Takk for invitasjonen til å være med og presentere årboka. Jeg har skrevet et kapittel om prestegården som ble viet fra tapte får. Historien om veterinære småfeforskning på Høyland prestegård. Og så fikk jeg mail fra Merete Sønsterud. Så hun sier at vi ønsker ikke at du forteller om innholdet i artikkelen, men gir oss et innblikk i hvorfor artikkelen er viktig, hva sto i fare for å bli glemt, hvem kan ha interesse av denne historien, og hva slags kilder jeg har brukt, og hvordan jeg har jobbet frem artikkelen. Og så sto der også tidsbruk 10-15, maks 20 minutter. Og hvorfor artikkelen er viktig, det synes jeg er for der er få folk i Sandnes som kjenner til institusjonen på Høyland. Mange blander sammen forskjellige veterinære institusjoner. Det skal jeg si litt om. Sandnes er i ferd med å bli en stor by med 80 000 innbyggere og med færre prosentvis bønder. Og der er kanskje få som vet at Sandnes er en av landets største landbrukskommuner. Forskning på sykdommer hos dyr er viktig, ikke bare for dyra, men for dyrevelferd generelt. Og for produksjonsdyr så gjelder det friske dyr gir god mat, ren mat, sunn mat. Og så er det kunnskap med, mellom dyr og mennesker er ganske viktig, altså zoonoser. Og det er også viktig fordi at veterinærstudenter de trenger syke dyr, mange syke dyr og døde i undervisningen for å bli gode dyrleger. Rett og slett, en blir ikke det bare å lese i bøker. Og Høyland har vært en viktig arbeidsplass i kommunen i nærmere 60 år.
Det synes jeg var en del gode grunner til å skrive. Men så er det dette med sammenblandinger av institusjoner. Navnet er jammen ikke enkle på den institusjonen som jeg har jobbet. Og så har det vært omorganiseringer hele veien. Og så har gitt nye navn. Så det er ikke løye at folk blander. Og avisene, både Aftenbladet og Sandnesposten, de skriver om Veterinærinstituttet stort sett for absolutt alt. Men hvis dere ser der i midten, alt det som er med svart, det er det jeg forteller historien til. Det er Statens veterinærforsøksgård som ble etablert i 1942 på Hodne på Rennesøy. Ble flyttet til Høyland og ble da kalt Statens veterinærforsøksgård for småfe, altså ikke bare sau. Og kom i aktivitet der fra 1964. Og var på Høyland og fungerte som forsøksgården. Det var nå endelig et godt navn som folk kunne bruke. Og forsøksgården ble da flyttet inn i Norges veterinærhøgskole, altså som et eget institutt i 1991. Og fikk undervisning og fikk et nybygg på Høyland. Så i 2002 så ble vi, da fikk vi ikke hver eget institutt lenger under veterinærhøgskolen. Da ble vi en seksjon, en avdeling under et institutt i Oslo og i veterinærhøgskolen. Så dette er ikke enkelt. Og da fant vi ut at vi fortsetter å kalle det NVH Høyland, altså Veterinærhøgskolen Høyland. Og det siste, fra 1. januar 2014, så ble hele Veterinærhøgskolen i Oslo organisatorisk flyttet inn i Landbrukshøgskolen på Ås, og det hele ble kalt Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Og vi er del av Institutt for produksjonsdyrmedisin, seksjon for småfeforskning. Det er ikke rusk, men vi kaller det nå NMBU Høyland. Altså, og alt det i midten, det er det jeg forteller om i artikkelen, og noe vil dere synes er veldig kjedelig og sånt, men jeg tror det er viktig å dokumentere hele den utviklingen, for det har jammen vært en kamp og en strid, for å si det sånn. Så ser dere, der står Statens veterinære senter midt på. Og da når vi, altså der er tre offentlige veterinærinstitusjoner i Sandnes. Statens veterinære laboratorium, de hadde lokaler i det gamle slakthuset, altså i Vågsgata. De ble omorganisert, og da til Veterinærinstituttet som er i Oslo, avdeling Sandnes. De hadde dårlige lokaler og ville gjerne være med i nybygget som vi skulle bygge på Høyland. Og det var jo en meget god idé. Det var han Ingvar Solberg som var leder på den tiden. Og vi satt oss ned og planla lokaler til de i sammen. Og så begynte fylkesveterinæren for Rogaland og Agder å røre på seg. De hadde også lokaler i Bønderens hus. Erling Salskans gate er det vel. Og hadde lyst å få lokaler de også, for de leide også. Men så ble de etter en stund reorganisert sammen med Næringsmiddeltilsynet, Kjøttkontrollen, Dyrehelsetilsynet og mange, og kalt Mattilsynet. Så det er bakgrunnen til de. Så ble de så store at de måtte ut av lokalene våre på Høyland, og havna først i Brakker. Og nå har de leid lokaler i Jærveien i Sandnes, så de er ute av Høyland. De som er på Høyland nå, det er altså NMBU Høyland, som har driftsansvaret og forvalter hele eiendommen og alle bygg. Og så er det Statens veterinære laboratorium, altså Veterinærinstituttet, avdeling Sandnes, som dessverre er redusert i stab, altså ansatte, Og faktisk også oppgaver, men heldigvis de er på Høyland enda. Så det er oss to. Og det, som sagt, det er i midten jeg skriver om i artikkelen.
Og så er det det med hva vet folk at Sandnes er en av landets største landbrukskommuner. Matfylke er landets viktigste produsent av kjøtt og melkeprodukter. Og en fjerdedel av kjøttproduksjonen i Norge kommer fra Rogaland. Og det er rundt 8000 årsverk i jordbruket. Og så er det en omfattende næringsmiddelindustri. Og av om lag 50 forsknings- og utviklingsmiljø i Rogaland, så er over halvdelen knyttet til matproduksjon. Veterinærhøgskolen i Oslo, den ble etablert i 1935. Og det sier seg selv at en hovedstad vokser fort, og dyr og husdyr i og rundt Oslo forsvant gradvis, og allerede i 1976 så begynte dette gamle professorrådet å diskutere hva gjør vi for undervisningen. Disse studentene må jo ha dyr, syke dyr, husdyr. Og da begynte det. Mange utvalg, utredninger. Rogaland var i fokus nok så snart. Fokus på forsøksgården på Høyland, der var det infrastruktur. Og området rundt, mye dyr. Og det ble diskusjon, og det var planer og dragkamper i mellom departementet, som da var Landbruksdepartementet, Veterinærhøgskolen og Forsøksgården på Høyland, om nybygg. Hvor stort, hvor mye skulle de tørre og våge å være med og bygge dette her? Og i 1991 så ble Forsøksgården formelt ført til Veterinærhøgskolen. Nybygget ble reist i 1992-93 med plass for studenter til å komme hit i grupper. Og de kom allerede i 92 før bygget var ferdig, faktisk. Samtidig så kan dere tenke dere, i Oslo så var det dyreklinikker for produksjonsdyr, altså ku, sau, geit, gris, hest, alle disse dyr, store dyr. Og de var helt utslitt. Hva skulle de gjøre? Skulle de bygge nye i Oslo? På Høyland? På Ås? Og det endte med at partiet Venstre kom med et sånt dokument 8-forslag. Slå hele veterinærhøgskolen sammen med Norges landbrukshøgskole på Ås til Grønt universitet. Og da ble det også diskusjon, dragkamper. Men det endte med, per 1. januar 2014, så ble veterinærhøgskolen organisert altså under NMBU, Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Som det er nå. Så det var historien veldig kort. Når det gjelder Høyland, så var jo der en infrastruktur som passte helt ypperligt. Og nå, per i dag, er det jo mye gammelt og mye nytt. Og det er funksjonelt. Vi har og hadde klinisk-kjemisk laboratorium, som dere ser til høyre, og mikro- eller molekylærbiologisk laboratorium er det bildet av til venstre. Der var fasiliteter for både forskning og undervisning, i og med et svært sauhus med plass til 180 vinterfora sauer. Mulighet til smitteforsøk, som dere ser oppe til høyre, så har det vært modernisert opp til flere ganger. Så ble det bygd stort obduksjonsrom med plass til studenter. Og det obduksjonsrommet er da felles med Veterinærinstituttet. Og Veterinærhøgskolen fikk også et nytt operasjonsrom, som egentlig var helt fantastisk å få. Undervisning av veterinærstudenter startet altså da og har pågått siden. Og studentene kommer hit og får 1-2 veker kurs med praksis, både i den prekliniske delen, som jeg sier, altså før de kommer i klinisk avdeling med mer syke dyr. Og vitsen er at de skal få en gjennomgang i småfisksykdommer gjennom arbeid med syke dyr og døde dyr. Fra flokken med forhistorien, symptomene,
blodprøver, både blodprøvetaking og vurdering av det, obduksjon, egen obduksjon, og gi råd tilbake til bonden. Og totalt så har vi da hatt 180-200 studenter per år på ukeskurs. Og i den 22-årsperioden fra 1992 til 2014, så hadde vi, når vi telte opp, hatt 1270 studenter på en eller flere ukers kurs på Høyland, pluss fordypning, som er 3 måneders for de fordypningsstudentene vi har. Ja, og kullet de økes, så nå, altså fra 70 til 90 årskull, så det blir en 200-300 årligt på Høyland nå og frem gjennom. Nede til venstre ser dere studentene sett i arbeid. De skal finne ut hvorfor de lammer har døde. Det er arbeid på syke dyr, operasjoner i midten. Og så prøver vi å fange dem opp på slutten av dagen. Og så har vi gjennomgang av tema og sykdommer og ting de har gjort i fellesskap. Og her også er noen bilder fra undervisningen. Oppe til venstre, der er det lemming. Med vanlige lemming, lemmingsproblem, keisersnitt, syke lam, operasjon oppe til høyre, og der er de togne ut og ser ut som de lever nede til venstre. Så legges det også opp alt etter hvor gamle studentene er, turer ut til søverflokker i distriktet, i hele regionen, der de får gjennomgang av flokken og helsetilstanden i sammen med bonden. Og så arbeid på laboratoriet. Så kan en spørre, hva har sauebøndene i regionen fått ut av Høyland? De har fått undersøkt egne dyr. Døde mest, faktisk. Syke også, men oftest de alvorlige. For vi er ikke noen praktiserende dyrleger og skal ta jobben for de på bygda. Men vi har hatt godt samarbeid og mottatt veldig syke sauer og fylt de opp med obduksjon. Det har også gjeldt en del geiter, men ikke så mange. Og bonden har fått diagnosen på dyret, råd om behandling og forebygging. Hvordan kan jeg forhindre at jeg får flere sånne? Og de første 30 årene så var alt dette gratis. Og hvis en ser på omfanget, og det er egentlig ganske... Jeg ble litt imponert selv for det, når du legger sammen en 500-600-700 dyr i året, så blir det faktisk i perioden i 38 år fra 64 til 2002 rundt 20 000 døde og syke dyr til folk i hele regionen som er undersøkt. Fra 2002 til 2014, der denne historien, i hvert fall det som jeg skriver om, slutter, 7500, og da ser dere at på 50 år så har vi faktisk undersøkt en rundt 28 000 dyr. Så det er ganske omfattende aktivitet. Der ser dere eksempel på undervisning da, etter de har gjort obduksjoner selv, går vi gjennom hver dyr og diskuterer. Så er det et dronefoto, tror jeg, fra Høyland i 2011. Der ser dere Prestagardsbygningen. Det går vel ikke an å peke noe, men dere ser den i midten. Den er nå hybler for studenter pluss bibliotek. Nye Prestagardsboligen kjøpte veterinærhøyskolen. Den er også helt omenredet til internat for studenter. Og så er det laboratorium, og så er det auditorium og kontorer. Og så er det laboratorier og kontorer også i hele den lange nybygningen. Så er det obduksjonsrom, som er på skrå. Så er det sauhus med forsøksdyr. Og så er det den løa der, er jo omenredet og er smitteisolat. Og så er det operasjonsstua. Så ser dere, da hadde mattilsynet blitt så store at de flyttet ut i brakker, og nå som sagt, så er de nede i Jærveien. Og jeg tok med dette for å vise at det som er blått, det er det veterinærhøyskolen eller NMBU som disponerer alt, med det lilla som er internat sammen med Prestagardsboligen. Det røde er vekke,
Og så har vi grønt og gult og grønt, så er det samarbeid med Veterinærinstituttet. Så hva sto i fare for å bli glemt, var spørsmålet til hun Merete. Og da synes jeg det var viktig med den lokale historien til en viktig forsøksgar, liten forskningsinstitusjon. Og utviklingen fra forsøksgar til avdeling på Veterinærhøgskolen og fra 2014 del av det grønne universitetet, altså NMBU. Og den utviklingen sitt fra Høyland, for det kommer alltid en del historikk fra Oslo, og der er Høyland som regel ikke med. Omfanget og betydningen av forskningen som er gjort på Høyland, det er på tide at når folk spør, ja, gjør dere noe der oppe da? Så kan det jo være litt greit å si at ja, faktisk så skjer det ganske mye. Og det har vår forskning som er veldig mye sitert, ikke bare nasjonalt, men også internasjonalt. Antall arbeidstakere av mange kategorier, det glemmer en også lett, eller tenker ikke over det. Over 50 veterinærer, forskere, og over 50 innenfor kontor, gardsdrift, laboratoriearbeid og teknisk drift. Så i 22-årsperioden, som vi var inne på, så har 1270 veterinærstudenter fått undervisning i en til flere uker på Høyland. Og antallet er slett ikke gått ned, for å si det. Og en annen ting er samarbeidet i regionen. I denne perioden så har vært en kamp og en strid, så jeg sier. Det har vært fantastisk godt samarbeid i regionen, og det er også litt viktig at det ikke blir glemt. Hvem kan ha interesse av denne historien? Jeg synes jo folk flest, jeg. Alle som er interessert i landbruk, husdyrbruk, matproduksjon, animalsk mat, dyrehelse, forskning, studenter, bønder og saueeiere. Og utdanningsinstitusjoner, videregående skole, landbruksskole, Universitetet i Stavanger har vi jo samarbeid med, samme gjelder SUS, og andre forskningsinstitusjoner, det er for eksempel IRIS. Så gikk jeg forbi et. Ja, hva kilder har jeg brukt? Jeg har 85 kilder eller noter, jeg skiller ikke på det. Og har brukt referanser fra bøker, artikler, offentlige dokumenter, brev og rapporter fra arkivet på Høyland, doktorgrader og mer. Og så har jeg brukt egen erfaring etter å ha jobbet på Høyland i 41 år. Så har jeg vært administrativ leder, sjef, i 14 år. Og artikkelen beskriver utvikling og utfordringer i de årene, vinklet fra Høyland og Sandnes. Det er viktig å få med i historien. Og med lederansvar så var jeg tett på hendelsene og hadde sentrale oppgaver og selvsagt tilgang til alle rapporter og saksdokumenter. Så så fikk jeg jo beskjed om du må korte ned og kanskje ha med alt, for jeg hadde med fire på NMBU Høyland om jobben sin. Og det måtte gå ut, så jeg måtte avslutte i 2014 og ikke. Men jeg fant ut at det er såpass viktig at jeg tar det med her. Så jeg har spurt fire, si noen korte ord om jobben din på Høyland. Og første ut, det er han Arne, pensjonert gardsstyrer, gikk av etter 40 år i 2005. Og han sier han begynte i 1964 å arbeide på gardsbruket, frem til han ble gardsstyrer i 1988. Og han har drevet med fôring og stell av dyra, han likte skogsdrifter og kunne ha ordnet arbeidstid. Oppgavene var mangfoldige, sa han, men ansvar for dyr og gardsdrift, med fôrproduksjon, beitedrift og heisending og assistering ved forsøk og undervisning. Så klart, det gardsstyret på Høyland er en allsidig jobb og krever mye. Det var flere stillinger før, først fem, men så ble det, vi fikk jo aldri stillinger på laboratoriet, så en av de ble flyttet inn på laboratoriet. Gardspersonalet utfører alt gardsarbeid og forskjellige reparasjoner og vedlikehold av uteareal. Og det tror ikke de var vant med i Oslo, at vi hadde gardsarbeidere.
så gjorde snekkerarbeid, og de gjorde all slags forbedringsarbeid og gjering og alt. Og det jo klart, vi ble jo hypereffektive. Det var ikke noe sånn trangt at den gjorde bare det. På Heiland så er ansvaret ganske stort. Så har man Wenche, som sitter her inne i midten. Gamle laboratoriefullmektig i stillingen, så nå kalles laboratorieleder. Hun begynte i ingeniørstilling i 1989, og sier det var stor forskjell fra store sykehuslaboratorier, så hun kom fra. På Høyland var det nøysomhet og gjenbruk. Utstyr ble vasket for hånd. Alle røyr og kolber var i glass, og røyr ble merket med tusj. For meg så er historieinteressert, var lagret ei skattkista. Gamle kolber, glass, utstyr og praksiskofferter med mye løye oppi. Ingenting kan ha blitt kastet, og det er nok sant. Så når vi fikk nybygg, så tok Wenche initiativ til å vise noe av dette, og fikk laget glassmontrer som står i gangen der oppe, sånn at nå kan en komme inn og se mange av disse raritetene. Så sier hun videre at det har jo gått fremover. Telling av blodceller ble enklere når vi fikk en moderne maskin, og etter hvert så har jo maskinparken økt. Og vi har nå i forhold til størrelsen et veldig moderne laboratorium med avdeling for molekylærbiologi, biokemi, mikrobiologi og histologi. Så har vi Susan på kontoret. Hun er første sekretær og begynte i 2006. Skrev på maskin til å begynne med, men etter hvert så er det andre som har overtatt mye av skrivingen selv. Og i tillegg til vanlig kontorarbeid, så har hun kundebehandling og blant annet utleie av studenthybler og leiligheter. Og hun har også måttet lære forskjellige ting, blant annet datasystem, bistår, leder og gardstyrer i administrative oppgaver, budsjett og rapporter, og er kontaktperson for økonomi, lønn og personalavdelingen ved NMBU nå. Og så hjelper hun til ved undervisning, møter og seminarer. Og siste person av de forskjellige yrkesgruppene som ble spurt om å komme med noen stikkord, det er hun Solfrid. Allsidige allrounder på Høyland. Hun ferte nettopp 40 års fartstid. Begynte i 1980. Er agronom av utdanning, men har etter hvert gått inn i mange forskjellige oppgaver. På obduksjon er det hun som tar imot dyr, klargjør, assisterer veterinærene, rydder, vasker og desinfiserer. I laboratoriet så utfører forskjellig arbeid med bakterier, parasitter, analyser i klinisk kjemi og hematologi. Og hun har vakter i sauhuset, hun er jo agronom, som hun måtte nytte av. Så hun har da assistert i lemminger og har vært med i feltarbeid med studenter. Og på slakthuset så skjer hun for eksempel ut øyne fra gris, for det er kurs for øyeleger på Høyland på Search, som det står litt om i artiklen. Og så sier hun i 1980 var hun fagassistent, så ble hun forskningstekniker, og nå er hun avdelingsingeniør. Det er fire utvalget fra de fire forskjellige yrkesgruppene utenom forskere og veterinærer. Og det var det siste. Ja. Helt fantastisk. Og du har helt rett at folk vet ikke dette. De vet ikke om denne verden som finnes. Og jeg, hvis ikke før jeg leser det, om hva slags nivå dere jobber på. Så tusen takk. Veldig interessant. Så, nå var det mye sauer, nå er det folk. Du skal fortelle om mennesker, og du heter Finn Erik Skjegstad. Og da er det en oppvekst midt i Sandnesgatene. Ja, hei. Jeg skal bare fortelle ganske kort. Jeg skal korte meg i fattighet, sånn så. Men jeg skal snakke litt om det bildet. Det bildet, det står i kalenderen til historielaget. Og når jeg så dette bildet, så ble jeg litt begeistret for det skulle jeg jo hatt med i historien min. Men det ble det ikke plass til da. Så derfor vil jeg fortelle litt om dette bildet. Denne kalenderen, den står der, er det 12
eller 11 bilder til utenom dette. Og den koster 100 kroner her i dag. Og jeg tror de har et tilbud. Du får 3 for 300, stemmer ikke det? Ja. Så det kan dere kjøpe ute. Og hvis dere da kjøper kalenderen, og dere kjøper boka, og så leser dere historien, så har dere bildet i kalenderen, så blir det en sånn vinn-vinn-situasjon, som de sier politikeren. Det var liksom reklame for kalenderen. Nå skal jeg se om jeg får til denne her tutututututen, skal vi gjøre. Det var den. Dette er da i forruten. Og dere som går i gata om dagen og ser hvordan ruten blir, så er det jo en enorm forandring. Men her, sånn var det. Når vi flyttet rett etter krigen, så flyttet vi inn i denne brakka. Og der bodde det 4 familier, så er det 1, 2, 3, 4 piber der. Og den piber der, det var vaskekjelleren. Og så var det et lite rom ut forbi der, vaskekjelleren der. Det kalte de for hybelen. Der fikk de eldste lov å bo. De kunne være litt for seg selv. Så jeg fikk bo der helt på slutten, da jeg var 13-14 år, tror jeg. Der var det en inngang. Der bodde det en familie. Og så bodde de andre gikk inn den veien. Det var en lang gang her. Og var det 4 toaletter her. Og så en leilighet på den siden. Og der var det en bunkers. Så kanskje noen av dere husker. Og i den bunkersen, der begynte far til han Bjørn Stangeland å lage møbler. Så noen hadde, har muligens noen av disse gamle møblene lagt noen sånne runde kjøkkenstoler og begynte med respatexbord og noen flotte stoler. Jeg hadde den veldig lenge, men dessverre den vekke. Så den bunkersen var veldig kjekk å legge opp på taket på den. Vi krøp oppå der, og det var en som ble skutt ut forbi også. Men den boligen der, det var vaktmester. Boligen sa vi. Men det var Trygve Pedersen og Sara Pedersen. De bodde i den. De bygde jo huset oppå Misjonsmarker. Dere kjenner sikkert Reidun Pedersen, eller Reidun Sirum. Hun bodde der nede. Og så har du disse to her. Det var jo to plener som sto igjen etter utstillingen fra 1936. Og de var vi hadde ikke lov å gå på dem, men vi lurte oss til å spenne fotball på dem. Og der har du også noe etter noen tyskerbrakke, tror jeg. Men dette var altså den plassen som jeg skriver litt om i historien. Det er ikke bare det, denne, men jeg skal bare vise dere. Der har dere slaktehuset. Og der var idrettshallen i det området der, og der var det også utstillinger for sånn, marken og masse hest i disse her plassene. Men idrettshallen lå borte her, Torg og Hetlandsen. Trelast lå der. Og elva gikk jo åpent til henne da jeg var guttunge. Det var en veldig fin elv, veldig fargerik elv. Ja. Noen dager var hun rød fra blod fra slakthuset, eller så var det farger fra Ulvaren og Kamgaren. Og så der har dere det som jeg kalte for fjære. Det var jo fyllingen, og det ble fylt opp, og det var vel stort sett ferdig når vi kom ned der, tror jeg. Men det var jo en fin plass til sirkus og tivoli. De var der i flere år. Ja, det var i grunn det jeg ville bare fortelle fra dette bildet. Så vet dere litt mer når dere leser boka, og historien rundt ruten er jo her. Bussene allerede begynte å komme. Den store bygningen der, det var VR-lagret til jernbanen. De hadde V, så de samlet, fulgte på togene. Og så har du en hjørne her. Jeg har skrevet at de fikk ikke lov å fylle jentene hjem. Så det som de har på Solan og Kiss and Fly, det ble sånn kyss og klem, gå hjem. De fikk ikke fylle de lenger der, for det var litt flaut å fylle bort i brakker. Det var ikke det de viste alle kjærestene sine, at de bodde i brakker. Jo, altså, og her ser dere, her gikk sjøen, og rådhuset ligger borti her omtrent nå, det nye. Så alt dette ble jo fulgt ut etter her.
Men en gång vi holdt på å leke her, så hørte vi et grevlig smell borti her. Og så var det, sprang vi bort til å se, så var det en bil som hadde kjørt ut forbi. Og så sprang vi bort, og så sto vi og ventet og kikket. Og så sa jeg, det var kvikken som kjørte ut forbi. Og røste altså. Han kom med en sånn blå Bedford, en sånn såkalt pizzabil, som vi sier da. Og så tippte han ut forbi der, og vi sto og kikket og sted. Og der kom han, vet du, opp som en valros, vet du, og kom ut av bilen. Det var noen som syntes det var like godt han var nede i, men... sånn at det, når alt dette ble ryddet ut, jeg tenker på det nå, nå er ruten blitt en legeplass både for store og små. Og jeg skrev en plass i boken at det, når alt dette ble ryddet vekk, og vi hadde, da hadde vi Sandnesens største legeplass. Det var dette området her. Og nå er det blitt Sandnesens største legeplass både for store og små. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Wenche Rogstad, vær så god. Den flotte boka, den gjør seg ikke selv. Vi trenger bidragsytere, og jeg har vært så heldig at jeg skal få lov å takke alle disse bidragsytere. Og på grunn av koronaen så tror jeg vi tar 5 om gangen, og da har jeg tenkt å rope dem opp etter hvert. Tom Hetland, Sverre Vagle, Målfri Stangeland, og Finn-Erik Skjeggestad, og Aslaug Kristoffersen. Denne boken hadde jo ikke vært mulig uten bidragsytere, som dere vet. Og jeg tror det blir en veldig spennende bok, og siden han hadde sånn veldig om denne kalenderen, så tenker jeg, jeg får ta boken, og den blir kjempefin. Og nå har dere fått et lite innblikk, og vi kommer til å sitte og selge etterpå. Og det er jo en kjempefin julepresang. Vær så god. Tusen takk. Så tar vi noen til. Arne Skretting, Odd Jakobsen, Njål Vigestad og Unni Ustad Figenskau. Så det er Eli Oftedal Sømme, Per Kjørestad, Gunnleif Åreskjold, Martha Jakobsen Ulven og Merete Sønsterud. Tusen takk, alle sammen. Æres den som æres bør. Der er en som skal få en ekstra presang. Gunnleiv Åreskjold får en gavekort for Sandnes sentrum, fordi du har fått ekstra for å få dette til med denne årbøk, og så har du brukt veldig mange timer. Så vær så god, kan komme frem og så ta denne gaven fra oss. Vi setter veldig pris på arbeidsbevalget. Ekstra klapp til Gunnleif. Så er vi kommet til avslutningen og skal takke for det som vi skal gjøre i dette rommet. Men jeg vil gjerne minne dere om det med hjemmesiden, for det blir det snakket lite om. At dere kan jo gå inn på hjemmesiden, og dere vet at dere kan, det blir strømmet, så dere kan se dette om igjen. Eller andre ting som dere har gått glipp av. Der er også noe som heter Facebook, de som er med der. Og der er det også et helt miljø, ifølge Anne Britt, hvor det er folk som er interessert i hva som foregår på historielaget. Og dere kan bidra hvis dere er med der, er medlem. Så må jeg minne om smittereglene, og dere kan de, men dere må bare huske de. Paradoxet er jo at vi er i den alderen som er risikogruppa. Vi mister jo hørselen samtidig, så vi går opp i hverandre og sier «hæ? Hæ?» og så helt nærme hverandre. Og så holder de på, så vi finner bilder av barnebarn, og så ser jeg, så kommer det 3 fjes oppi der. Så de to tingene er det verste du kan gjøre. Og sende mobiltelefonene rundt og sånn. Så vi må være edruelige og fornuftige. Takk for i dag, og takk for i dag.